Hvor da? Vil dra opp her, tenker jeg. Vi kan ikke. Jeg har bare flyttet seg. Spenneren så er ja, får litt ekstra fart. Ditt hjelp. Så ta fart derfra. Så er det å lande opp her. Flatt. Ja, her er det ganske flatt altså. Ja. Er nesten litt for flatt. Får ikke nok løft her. Kan du filme da? Jeg er så kaldt på fingret. Ja, du står og konsert.